Verden er i en global krise. Covid-19, hungersnød, fattigdom, mennesker og dyr på flukt. Økologisk kollaps, forurensning av elve, hav og atmosfæren. Vår verden og vår egen art står opp imot utallige utfordringer i dag. Du har kanskje hørt om dominoeffekten. Det er betegnelsen på når en liten hendelse skaper en lang rekke av følger. Og for at en rekke med dominobrikker skal falle, så er det en brikke som må falle først. Og jeg tenker at vi alle burde prøve å bli en slik dominobrikke. For meg så betyr det at en våger å tale ut. En våger å stå opp for seg selv og for andre. Det betyr at en våger å gjøre de tingene som er litt mer vanskelige, men man gjør de i de tidene de trengs mest. Og ofte så gjør man det utover håpet av at andre skal bli inspirerte og bli med henne. Mitt mål som en aktivist er å si sannheten. Uansett hvor skummel og ubehagelig den kan være. Sannheten om klimakrisa. Sannheten om sosiale forskjeller. Sannheten om økologisk kollaps. Sannheten om bruks- og kastsamfunnet som vi lever i nå. Og som følge av dette så tror folk at jeg er fryktløs og jeg bare hopper ut i alt. Men faktisk så er jeg redd. Jeg er redd for konsekvensene som jeg kan få, og for ofrene som jeg må gjøre for å si meningene mine. Og det er noe som mange sikkert kjenner seg igjen i. Helt siden jeg var et lite barn, så har jeg vært en people pleaser. Jeg har alltid puttet andre sin glede fremfor min egen. Og det var bare for at jeg skulle bli godtatt og være del av gjengen. Jeg våget aldri å snakke ut, eller stå opp for meg selv eller andre. Og bare tanken om å få rampelyset rettet mot meg var det skumleste på verden. I flere år så trodde jeg at plassen min var bak kamera, og likevel så står jeg nå her på scenen og snakker ut om det som betyr mest for meg. Et øyeblikk der retningen til livet mitt endret seg drastisk var i 2017. Det var på skolen i naturfagstimen, og vi lærte om utnyttelsen av dyr og natur. Vi lærte om hvordan mennesket påvirker klimaet. Og i løpet av den timen så ble jeg redd. Jeg fikk angst. Verden rundt meg ble fylt med depressive tanker, og jeg fikk en frykt, intens frykt for fremtiden. Bare noen år tidligere, i 2013, da tekstilfabrikken i Rana Plaza, Bangladesh, raste ned og tok livet av flere tusen folk, så følte jeg meg skyldig fordi jeg bidro med å kjøpe billige fast fashion-klær som da bidro til denne ulykka. Og nå, hver dag, der jeg står ute på gatene for å demonstrere for sakene som jeg bryr meg om, så er jeg redd hvordan folk rundt meg kommer til å oppfatte meg, og hva de kommer til å tro om meg. Og for å være 100% ærlig, så er jeg skamredd hver dag og hver gang jeg prøver noe nytt og noe som er ukomfortabelt. Jeg kjenner at nervøsiteten kikker inn i kroppen min, håndflatene mine blir svette, og frykten den prøver å trenge meg inn i skallen mitt. Jeg har en tanke om at vi alle har kjent på frykt. Eller vi har i hvert fall alle vært redde minst én gang i livet. Kanskje redd for å drite deg ut. For å ikke si de riktige ordene. For å se dårlig ut. Eller kanskje du er redd for at du ikke passer inn i samfunnets normer. Og selv om frykt er såpass vanlig at vi alle har kjent på det, så det er et stigma rundt det. Et stigma som gjør at vi ikke snakker om hva slags frykter vi har, og hva som holder oss våkne om kvelden. Kanskje vi burde begynne å lytte til hverandre, og støtte hverandre, og gå gjennom de fryktene som vi har, og som vi har overkomt. I stedet for alltid late som at alt er all good.
personlig utvikling er noe som jeg kommer til å gjøre livet ut, har jeg lært. Men en ting som jeg også har innsett etter mange år i kamp med meg selv og min frykt, så er det at frykt har en utrolig stor kontroll og en makt som kan hindre deg i å gjøre og si det som er nødvendig for å skape endring i verden. Frykt er ikke noe som vi kan vokse av oss. Frykt er en del av oss. Og det tok meg flere år før jeg ville kalle meg selv for en aktivist. Fordi jeg var redd for å bli dømt og være utestengt. Men så så jeg hva slags aktivist ville jeg være. Og da tenkte jeg til meg selv. Ok, jeg er redd. Men jeg vil ikke la min frykt styre livet mitt mer. Jeg vil ikke at den skal bestemme hva slags liv jeg skal leve. Jeg tok en pust. Ok, nå er året 2019. Jeg blir 18 år. Jeg blir voksen. Jeg kan bestemme over mitt eget liv. Ikke frykten min. Jeg gir blaffen i alt. Og jeg bare gjennomfører ting uansett. Alt det som skremmer meg skal jeg aktivt forfølge og gjennomføre. Etter jeg hadde sagt det, så var det som om burde var luftet av skuldrene mine, og jeg kunne puste ut. Og brikkene, de falt på plass. Bare noen uker senere, med nervøsitet og kulde fra topp til tå, så sto jeg ute med domkirken i Stavanger, med et bittelite skilt som sa klimastreik. Og lite visste jeg om at det skulle være starten på et helt vilt år. Det som jeg gjorde det året som var mest uvanlig for meg å gjøre, det var å stå på scenen for klimabrølet og tale for titusener av folk. Allerede uker før så kjente jeg håndflatene mine, de ble klamme, og jeg fikk sånn stor klump i halsen. Det var vanskelig å puste. For hvert steg jeg gikk opp på scenetrappen den dagen, så ville jeg heller snu og gå ned igjen. Jeg tenkte, hvorfor gjør jeg det her? Hvorfor meg? Men allikevel så fortsatte jeg opp. Da jeg kom opp, tok jeg en pust. Jeg ser ut over scenen og på folkene som står foran meg. Og jeg innser, vi er her i lag, fordi dette er en sak vi alle brenner for. Og disse folkene har kommet hit i dag for å høre på det lille meg her å si. Og det er slik det kjennes ut. Hver gang jeg gjør noe som er ukomfortabelt. Det er som om jeg går opp på den scenetrappen, og jeg tenker, nei, jeg burde ikke gjøre det her. Men så går man videre, fordi man innser at man må. Man er nødt til. For det å stå ved siden av scenen, det er en komfortabel plass for meg. Men hver dag der jeg snakker ut om sakene som jeg bryr meg om, så er det som å gå opp den trappen. Men man trenger jo litt frykt i livet for å så kunne bryte gjennom grensene sine og så vokse som person. For det er først når man er ukomfortabel at man vokser. Et eksempel er jo allerede fra nå på mandag, der jeg var en av de 18 aktivistene som ble arrestert på Olje- og energidepartementet her i Oslo for klimasaken og for å kreve en bedre fremtid. Det å ti stille, det er komfort. Og at ting skal foregå som vanlig, det er komfort. Og alt komfort har gjort, det er å beholde de skillene som vi ser i samfunnet i dag. Personer og systemer er avhengige av at vi tier stille for å holde oss på plass. Det er nødvendig at vi lærer oss å være komfortable med å være ukomfortable. Men det er ikke bare oss som er disse aktivistene som skal ta på oss den rollen og gå opp på disse scenetrappene og hoppe ut for stupet. Fordi ofte mennesker er så redd for konsekvenser at de ofte ikke innser at de kanskje er de sterkeste og de mektigste i rommet som de er i nå. Og hvis de ikke er det, når to eller flere av oss går i lag, så blir vi enda mektigere. Og det trenger ikke være stort. Det kan bare være å la noen andre ta talerstolen, eller passe på at alle blir hørt. Det er vår jobb å skape et rom der alle kan føle seg trygge. Jeg har hatt et utrolig stort hjerte siden jeg var liten.
Det er hvem jeg har vært hele livet mitt. Og i denne verden, der det forventes at en forholder seg til samfunnets normer, så kan det være en radikal handling å bare elske og godta seg selv, og være seg selv uten å si unnskyld. Og i en verden som ønsker at vi skal kviskre, så velger jeg å rope. Og når jeg skal snakke ut om disse vanskelige tingene, så stiller jeg meg selv 3 spørsmål. Mener jeg det? Kan jeg rettferdiggjøre det? Og kan jeg si det med respekt og kjærlighet? Hvis svaret er ja på alle 3 spørsmålene, da vet jeg at jeg er på riktig vei. Den lille pausen med meg gjør meg trygg. Den får litt av den frykten jeg har til å forsvinne. Og jeg kan stå for det jeg gjør. Og hvis det skjer noe, hvis noe går feil, så må jeg bare lære av det og gå videre. Det er ingenting jeg kan gjøre med det. Fordi frykten som du har og grensene som du har, de er inni hjernen din. Og det er bare du selv som kan kontrollere og manipulere de. Og for å skape endring, så trenger vi å være komfortable med frykten vi har, og akseptere den. Vi må også stole på hverandre, fordi det er ingen som skaper endring alene. Alt vi kan gjøre, er å sette i gang en kjedereaksjon. Tør å være en dominobrikke.